Nå er det et år siden sist jeg stod her sammen med dere og holdt en appell mot pelsdyroppdrett i Norge. Et år og over 800 000 norske pelsdyr siden. Jeg er lei av å måtte stå her. Jeg er sint for at jeg, dere og utrettelige Noah må bruke tid og energi på igjen og igjen protestere mot noe som er så soleklart feil. For det er ikke litt feil å ha en subsidiert industri basert på å avle fram, torturere og flå millioner av dyr for pelskrager, hårstrikker og kåpers skyld. Det er forkastelig, det er avskyelig, og det er ingenting ved det som er verdt å forsvare, og alle skjønner det egentlig. Men så må vi drive og danse rundt grøten og være politisk korrekte, vente på tur, høre på unnskyldninger og bortforklaringer, tåle utsettelse på utsettelse, løfter om bot og bedring. Det blir ikke bedre. De vet det, vi vet det, alle vet det. Det eneste som nytter er total nedleggelse. Dette er noe av det de kaster bort tiden vår på. Her er tre eksempler på forskning eller parodier på forskning på pelsdyr. De gjør faktisk forsøk på om rev foretrekker netting eller fast bunn å sitte på. Og konkluderer med at det er det samme for reven om den har jord eller netting under potene. Det er gjort forsøk på om mink egentlig trenger vann, og det er visst ikke egentlig essensielt for minken det. I verste fall skadelig. De har forsket på størrelsen på burene, og det er ikke sikkert at stor plass egentlig er bra for dyrene. De er flinke til å tåkelegge, snakke om tull, så vi skal miste fokus. Men la oss være ærlige. Jeg gidder ikke lenger å diskutere om mink og rev lider under av å stå innelåst hele livet sitt i trange bur. Jeg gidder ikke å diskutere hvorvidt de føler smerte når de står alene med blodige ben på bar netting og ingenting å gjøre og ingen steder å gjemme seg. La oss si det som det er. La oss kalle en spade for en spade. La oss kalle pelsdyrernæringen for dyremishandling. Mens vi først er ærlige, velger du å kle deg i pels i dag, da er du en drittsekk! For det uvitenhetskortet, det er spilt ut. Det er ingen som tror på det lenger. I dag vet alle bedre. Det er ingen som tror at du har en kåpe som du egentlig trodde var laget av glade dyr som døde av alderdom på en blomstereng. Det er ingen som tror på at du trodde at kragen på jakka di var fuskepels. Det er ikke så vanskelig å sjekke. Det var kanskje tilfelle før, men i dag er det ikke lenger noen som tror at sølvrevkåper dyrkes i små drivhus på Frogner, ikke egentlig. Det er skammelig å støtte tortur og skylde på at man ikke vet bedre. Vi vet hvordan det er i pelsfarmene i dag. Dette er ikke bare papirskiving, dette er de gode mot de onde. For å kle seg i pels, det er ikke bare harry, det er ondskapsfullt.